God helg, alle sammen. I dag ligger alt til rette for en alldeles strålende sending. For gjestelista, den rett og slett top notch. Ja, igjen faktisk, så en det. Da blir det både alvor og skjemt når vi får besøk av forfatter Einar Andreas Lund og politiker Jan Bøhler. Ja, og så skal vi som vanlig avslutte med å rette fokus mot annerledesdagen søndag, når selveste flyplasspresten Torbjørn Olsen kommer for å gå gjennom morgendagens bibeltekst sammen med oss. Og nyhetsbildet denne uken, hva skal vi si om det, Rune? Du fikk jo sneket inn litt fotball forrige lørdag. Har det skjedd noe nytt? Ja, det som skjedde var jo at det ble seier for City, da, og det liker jo jeg. Jeg har sagt, du ser jo at jeg kledde meg i lyse blått i dag. Ja. Men United-supporteren var ikke like fornøyd, men det var helt fortjent. Ja, så du svever fortsatt. Haaland var i form. Men du, er det sånn at Messi må legge opp for at Haaland skal få gullballen? Det kan skje sånn ut, faktisk. Han burde ha hatt den sist etter tre titler. Men sånn gikk det altså ikke. Ja, ja. To be continued, dette her altså. Han 23 år, så han har flere muligheter. Ja. Ellers så har nok alle merket at kampen for å bli valgt som USAs neste president i praksis i full gang. Og det kommer garantert til å prege avisforsidene i månedene fremover. Og av alle 335 millioner innbyggerne som i USA, så står altså kampen mellom to særdeles godt voksne herremenn på altså nå 81 og 77 år. Og det kan man jo forundres litt over. Men nå skal vi altså fortsette på dette som kommer til å bli herrenes aften. Kvinnene fikk jo mye oppmerksomhet på kvinnedagen i går. Sånn jeg hører og bør. Takk. Ja. Men nå skal vi altså ta for oss et tema som menn ofte ser ut til å finne krevende, nemlig kjærligheten. Du, kan vi ikke generalisere litt nå, Rune? Jo, det kan vi godt. Hvorfor er det tilsynelatende sånn at menn i mindre grad enn damer tør å snakke om følelsene sine? Ja, det å generalisere, ja, det kanskje det, men det nok mye i det. Jeg tror det, ja, jeg tror jeg ganske sikker på at det sånn. Noe vil alltid være personlighet, hvordan man Det der en del forskjeller, men sånn, hvis man skal ta en gemene hop, så tror jeg du finner mer snakk om følelser blant damer enn menn. Ikke sant? Og vår første gjest her i kveld har nemlig tatt tak i nettopp dette ved å skrive boken «Menn og kjærlighet. 14 menn om kjærlighet og livet». Han ønsket å utforske hvilket forhold menn har til kjærlighet i praksis, og nå skal vi få høre mer av hva han lærte om menn av dette arbeidet. Einar Andreas Lund, hjertelig velkommen hit. Tusen takk. Du, vi må jo rett og slett gå til kjernen her først. Hvordan definerer du kjærlighet? Hva betyr det for deg? Altså, kjærlighet jo for meg i praksis, så kjærlighet konsekvens. Og hvis jeg føler noe, så prøver jeg å leve det. Det høres veldig delt ut, men det det jeg har kommet frem til. Så jeg har for eksempel, det de viktigste kjærlighetsobjektene jeg har i livet mitt, det datteren min, stedatteren min, og ikke minst kona mi. Og så har jeg vennene mine. Jeg tror at kjærligheten så vidt, det alt. Det også det spektere som spinnes hver dag av alle disse menneskene som ikke med i kriger, ikke blir overfalt, ikke utnytter andre, ikke psykopater. Det fine nettet som spinnes hver dag av kjærlighet som holder et samfunn sammen. Så kjærlighet egentlig alt, og ikke minst så jeg kommet frem til at kjærlighet det fred og aksept. Og da kommer du også inn på selvkjærlighet, som også veldig viktig. Det vanskelig for min del å elske et annet menneske hvis jeg ikke også til en viss grad aksepterer meg selv. Fordi kjærligheten fordrer, sånn som jeg opplever det igjen, ærlighet. Og hvordan kan man være seg selv hvis man ikke ærlig? Hvis man ikke ærlig mot seg selv? Det ligger, alt dette ligger implicit i det store kjærlighetsbegrepet jeg opplever det som. Og kjærlighet, altså det følelser som vi startet med her da, det jo ikke noe som menn snakker så mye om. Altså, jeg tenker jo også, i hvert fall i min generasjon, kanskje minner noe blant unge, at det å vise litt svakhet hvis du viser for mye følelser, og hva kan det føre til? Hvilke konsekvenser kan det få hvis vi aldri deler følelser eller gir uttrykk for det? Det et veldig interessant spørsmål, fordi hva forskjellen for eksempel på svakhet og sårbarhet? Vi oppfatter sårbarhet som svakhet, men det ikke svakhet. Så du kan si, den biologiske innfallsvinkelen helt klar. I et gammelt samfunn så var det farlig for en mann å vise svakhet. Da ble du drept.
Men det ikke sånn nå lenger. Nei. Og du kan si en annen ting. Det for meg å vise sårbarhet, det har lært meg veldig mye, fordi man skal være, jeg tenker at man skal være temmelig sterk for å være sårbar, for å vise at man sårbar. Og da står du egentlig mye sterkere ellers også. Alle egentlig sårbare. Og det også en av grunnene til at jeg igjen kom inn på boken og 14 menn og kjærlighet, for jeg hadde 3 venner på kort tid som tok selvmord. Jeg jobbet blant annet veldig tett med Ari. Jeg jobber jo med kunst. Og jeg jobber også veldig, vi jobbet også veldig tett med Mikael Persbrandt, som også har vært helt åpen på det. Han har gitt ut en biografi, vært langt nede i virkelig et hardt liv, og greide å samle seg og på en måte være sårbar gjennom en bok han skrev, innrømme eller bare på en måte være åpen på det og greide å skaffe seg et nytt liv. Jeg ser at det som går igjen for veldig mange menn, som for eksempel da enten er veldig deprimerte, ensomme eller tar livet sitt, at de har vanskelig for å dele sårbarhet med andre, for det skamfullt. Mm. Jeg kommer inn på et veldig interessant tema. For det ikke i tråd med den biologiske, kulturelle og psykologiske mannsrollen. Og man skulle jo tro at det var forandret fordi man har en ny generasjon som veldig åpne. Man sitter og sipper og griner på TV overalt. Men det ikke nødvendigvis dypere følelser. Det ikke sårbarhet. Det kan være en utlufting av nesten en sånn lettere, mer overfladiske følelse, men det å virkelig være sårbar, virkelig gå inn i seg selv, og virkelig legge seg selv på blokka, og foreta en dansesreise, det noe helt annet. Hva det her, det du har opplevd, også med folk som du kjenner godt, driven og motivasjonen til å ta tak i temaet og skrive om det? Absolutt. Mm. Fordi jeg tenkte også at jeg har vært flere enn 3 som har tatt livet sitt, som jeg kjenner, og du kan si den mangelen på selvkjærlighet som ligger i et, for eksempel selvmord, eller den mangelen på selvkjærlighet som ligger i menn som nå ikke aksepterer at de kan være de mennene de på en måte egentlig, og menneskene de egentlig er, fordi de ikke passer inn i rollesystemer som enten en mykmann eller machomann og alt det greiene der, det egentlig veldig trist. Fordi jeg tenker som så, jeg en mann. Jeg har et visst biologisk mønster som stort sett annerledes enn de fleste kvinner. Det finnes jo variasjoner her også, men hvis du generaliserer litt. Og hvis jeg som menneske, la meg få lov til å være det menneske og den mannen jeg er, så vil jeg være den mannen jeg skal være. Det så enkelt. Og så skal du bli selvfølgelig lært opp. Jeg vokste opp i et helt annet samfunn, fordi faren min jobbet et annet land når jeg var liten. Helt type av, langt inn i bussen. Og kom tilbake, det var en helt annen gutt enn de fleste andre norske gutter. Mm. Så, og det krasjet selvfølgelig. Men utover det kulturelle aspektet, så det også visse biologiske forskjeller, som også gjør at vi menn menn. Det mener jeg virkelig. Mm. Og det kommer vi heldigvis mer tilbake til nå, fordi det har strandet litt den der voldsomme idealiseringen av at alt er psykokulturelt, er ikke riktig. Mm. Sånn som jeg opplever det, og har opplevd det i mitt liv. Mm. Men du, så har du altså da angrepet dette temaet med å invitere 14 profilerte menn i Norge inn til samtaler om kjærlighet. Mm. Fortell litt om prosessen. Hvordan gikk du frem i denne boken? For å få de mennene med? Ja. Og hva var det du var mest opptatt av å få frem? Jeg var mest opptatt av å få frem oppriktighet. Mm. Det ene ordet, sannhet, er sannhet som kan være forskjellig fra menneske til menneske. Så jeg har gått som en sånn sporbikkje etter oppriktighet, og ikke gitt meg. Det det ene, og det andre at jeg har prøvd å både være litt streetwise, at jeg har tatt en del kjente menn, som har vært profilert som folk kan være nysgjerrige å prate med, og samtidig så har jeg prøvd å få frem aspekter ved de mennene som ikke andre har vært inne på før. Så jeg har egentlig kretset rundt oppriktighet, verdier og sårbarhet. Mm. Også mot, sånn som for min del, det finnes ingen kjærlighet uten mot. Man skal være ganske modig for å leve ut kjærlighet i praksis. Fordi det også en ting jeg veldig opptatt av, det subjekt-objekt. I dag så lærer vi oss opp til at vi skal være objekter i et samfunn. Vi skal skinne for andre. Vi skal hele tiden gå rundt og trippe og tenke, hva tenker andre om oss? Det veldig til å manipulere de menneskene som objekter. Men subjektet, da kan vi stå på egne ben. Vi kan tenke, hva tenker jeg om verden? Det det jeg hadde rett og utforsket også i boken. Og så har jeg spurt helt konkrete spørsmål om familieliv, kjærligheten til kunst, arbeid, til ideer, verdier, alt sammen. Altså, her kan jeg bare fortsette i en årekke, fordi poenget at det noe som viktig i våre dager, så det de verdiene som har skapt det samfunnet vi egentlig har nytt
veldig godt av i mange, mange år, som først begynte å komme under press ved 68-erne og den verdiopløsningen, for det var et opprør den gangen, ikke sant, som de har stått for. Og så har det gått så langt at vi på en måte har fått en slags kulturell selvforakt i et samfunn som egentlig har fungert ganske bra. Vi har masse vi kan gjøre bedre. Det er masse som skjer i det norske europeiske samfunnet som ikke er perfekt. Men alt i alt så er det en grunn til at det er så mange som søker seg hit. Hvorfor det? Vi har et kristendomistisk grunnlag som vi glemmer. Vi går løs på kristendommen på en helt annen måte enn hinduisme, islam og andre religioner. Så mitt utgangspunkt igjen, alt skal være helt faktuelt åpent. Kristendommen har blitt diskutert og endevendt og gjennomlyst. Det samme skal islam gjøre, det samme skal alle andre religioner gjøre. Sånn er det ikke i dag. Så den type motstand vi har mot vårt eget verdisystem som egentlig gagner oss ekstremt, det er fascinerende. Fordi det ligger, alt ligger der. Samfunnet bygger egentlig på de 10 bud, og det fungerer veldig bra hvis vi følger de 10 budene. Men det tenker ikke folk på. Nei. Det skaper et utrolig bra samfunn. Mm-hmm. Respekt, ærlighet, ikke stjele, ikke lyve, alt der. Så jeg synes det er fascinerende å se hvordan vi greier å... Ja, da kommer det inn på verdikamp, og faktisk også ondt og godt. Men det er en helt annen... Mm. Det er der det ligger. Du, når du snakket med 14 forskjellige, hva er noen erkjennelser, eller noen overraskelser, som du, noen fellesnevner, eller et eller annet som du ikke hadde tenkt at du skulle få innsyn i da du startet prosjektet, hvis du kan si det sånn? Jeg ble overrasket over hvor langt menn er villige til å gå for kjærligheten gjennom samtalene. Jeg stilte blant annet et spørsmål som, jeg hadde jo mange mer sånn myke spørsmål, så stilte jeg et spørsmål som var gjennomgående. Vil du kunne drepe av kjærlighet? For jeg ville også provosere frem noe som kan være helt udelt, også langt fra vår hverdag. De fleste sa at de faktisk var villige til å gjøre det i gitte situasjoner. Det som overrasket meg var graden av åpenhet som jeg møtte disse mennene, og også den graden av følsomhet som de fleste viste, midt oppi det hele. Men det er en veldig spennende tid for mannen, fordi du ser jo at menn og unge gutter ikke minst faller utenfor der de hadde en større slagkraft før, på universitet, på utdannelsesnivå, på psykisk helse, på selvmord som jeg er inne på i stad. Jeg lager en film som handler om menn og selvmord, som etter all sannsynlighet skal vises på NRK etter at den er ferdig. Det handler om en jockey som var toppjockey i Europa, red blant annet hestene til Bjørn Ulvaeus på 90-tallet. Og kort fortalt så gikk han ned etter en skade, så han brakk ryggen og gikk ned i byliv og var helt åpen på det, kom til å fortelle om det. Og kokain og mistet kona si og skilsmisse og alt, og så prøvde han å henge seg, og så kom han seg opp igjen. Så han rir, nå skal han ri verdens hardeste og lengste hesteløp i Mongolia. Vi skal følge han ned dit. Fått med en kjempegod regissør som har jobbet masse for NRK og TV2 før, og dette gjør vi på fri basis, ikke noe lønn, for det er et viktig tema. Og der ser du et menneske som både er ekstremt sensitiv, og det man kan kalle macho, men som tør å snakke helt åpent om det han har vært igjennom. Jeg tror åpenhet er nøkkelordet i fremtiden. Ikke suttring, det er noe helt annet. Og vi menn skal ikke snakke om følelser på samme måte som kvinner. Det er ikke sånn det er. Men jeg har veldig gode venner som absolutt vil betegnes som ekstremt maskuline, som er veldig åpne hvordan de har det. Og de profiterer på det. Det er en læringsprosess for oss også, som kvinner skal lære ting, så skal vi også lære ting. Mm. Ja, tenker du da at denne boken her, på mange måter, dette er en bok som egentlig gir emosjonell kompetanse for menn? Det kan jeg ikke påberope meg. Det ville vært alt for slumannskap. Men jeg vil si at det kan være en inspirasjon faktisk til at når menn viser sårbare på den måten de gjør i boken, så håper jeg at det kan vise andre menn at det ikke egentlig er så veldig skamfullt å sitte og snakke om hvordan man har det. Fordi altså, vi har alle gått på trynet, mer eller mindre, helt åpenbart. Og du kan si, jeg selv har profitert veldig på å være mer åpen. Jeg har gått på trynet mange ganger, og nå lever jeg et veldig bra familieliv med en fantastisk kvinne. Og det er fordi jeg har blitt litt klokere om årene ved å være åpen. Ja. Og nå deler du litt av din visdom da. Ja, jeg vet ikke om jeg har så mye visdom, men det jeg vet at jeg har fått deres visdom i boken. Mm. Du, nå skal vi snart ønske velkommen en gjest som er en av disse 14 mennene som du har intervjuet. Ja, han er et av de beste eksemplene på en mann som har som er bunnærlig, og som gjennomfører og lever den kjærligheten han har til
visse verdier. Han et veldig godt eksempel på en ordentlig mann. Og nå røpet da Einar navnet ja. Jan, men dere vet ikke etternavnet ennå. Nei. Heng på videre. Han liker ikke nødvendigvis sammenligningen, men la oss si at han den sprekere og mer utholdende lillebroren til Arnold Schwarzenegger. Og med caps og hettegenser så har han vært over mange år et frisk pust i et miljø der det flest grå dresser og formell tone. Ja, det Jan Bøhler jeg snakker om. Hjertelig velkommen til oss, Jan. Du kan leve med den introduksjonen. Ja, det greit. Du, nå det lenge siden vi har sett noe til deg. Hvordan ser dagene dine ut for tiden? Altså, jeg vet ikke, det jo en del som ser mye til meg. Altså, jeg har mye på programmet. Det jo, altså, jeg bruker tid på å skrive, så jeg skriver en kommentar sånn cirka en gang i uka i nettavisen om ting som jeg jobber med og følger med på, enten det i Norge eller Sverige. Og så har jeg ute i to bøker og skriver på en ny bok, og flere prosjekter på skrivesiden. Jeg har vært så travel i mange år, vet du. Så jeg har egentlig interessert meg for litteratur og skriving fra 70-80-tallet, men aldri har tid til å sette meg ned. Så jeg oppdaget at det var at jeg fikk en mulighet. Det var Kagge Forlag som først spurte meg om en bok som heter Østkantfolk, som jeg skrev for et par år siden. Og den, da fikk jeg skrivelyst, da. Så det er en ny, det også bare få et par timer å sette seg ned og leve seg inn i noe og skrive, det jeg veldig glad i. Og så trener jeg hver dag, så jeg mer motivert til å trene noen gang, og han var en god venn av meg, Rune Gerhardsen, sønnen av Einar Gerhardsen, da. Han sa liksom, jeg har satt mine siste personlige rekorder, sa han på et tidspunkt, da. Men jeg godtar ikke det, da. Så jeg driver og prøver å ta nye rekorder i hang-ups og dips er forskjellig. Og har liksom, og det jo litt gøy også, fordi at mye av de ungdommene jeg jobber med, for dem så jo liksom det å være i form, og være sterk, da, jo et av kriteriene for å bli liksom inn i miljøet. Når jeg synes jeg bælsker det, så kan jeg vise dem, da. Ja, ja, ja. Så det liksom, altså, jeg også driver med musikk, så jeg har band, egentlig hatt to band, og et jenteband og et gutteband, da. Og vi spiller jo konserter, og har utgitt musikk, både som ligger på sånne videoer på YouTube, og også på Spotify, da. Og det den capsen din også? Det capsen, indikerer, ja. Det navnet på bandet, enkle typer, da. Enkle typer. Så det, er liksom skriving, trening, musikk, og så familieliv bruker jeg mer tid på nå. For altså, nå det jo barn, barnebarn, nevøer, og min mutter, som jeg sier, da. Vi sier ikke mamma, vi sier mutter og fatter i Grunaren. Men mutteren jo nå 96 år. I sommer blir det til sommeren, så jeg skal besøke henne nå etterpå også. Det er gode gener. Ja, så hun jo, jeg synes det veldig koselig å sitte og prate og huske. Hun forteller jo masse, ikke sant? Vi snakker om ting vi ikke har tenkt på å snakke om tidligere. Ja. Nå har vi tid til å sitte og prate, ikke? Som for meg, det at jeg vil gjerne vise at altså, det klart at på Stortinget så får man mer sånn, det lettere, for det media, de litt late, ikke sant? De der hvor det foregår, men de ikke med ut i Groruddalen og ut og egentlig se hva som skjer. Og jeg vil gjerne vise at jeg like aktiv og pågående i de tingene jeg har stått for, nå når jeg ikke i det rampelyset på Stortinget. Mm. Altså vise det i praksis, da. Mm. Så nå gjør jeg egentlig mer i forskjellige organisasjoner, forskjellige innsats. Senest i går kveld til sent på kveld satt jeg og pratet med ungdomsarbeidere oppe på Grorud. Mm. Men midt oppi det her da, med alt det du holder på med, så sa du ja til Einar, som sitter ved din side, og deltar i en bok. Ja, ja. Og hva var grunnen til det, at du sa ja til det? Nei, jeg synes jo at det tema, altså menn og kjærlighet, at det var veldig, det hørtes viktig ut, fordi at Vi snakker, ikke sant, det så veldig fokus på jenter og følelser og alt som med alt som jenter kan være. Jenter ofte mye mer åpne. Og ofte så handler alt som i offentlig debatt veldig mye om jenters perspektiv, i hvert fall på følelser og kjærlighetsliv og sånne ting. Så jeg synes det veldig viktig at menn også får vist liksom at vi noe mer enn bare
tøffe typer da. Mm-hmm. Og at vi har flere lag, og at den så jeg syns, og du bare ser det siste, det var en FRP's ungdom eller sånn, som sa noe om at gutter ikke får jenter, ikke sant? Så blir det en kjempesvær debatt. Det er jo, altså, jeg ville heller anbefale dem, i stedet for å si, se på han, hva han sier på TikTok, og lese boka Menn og kjærlighet, da, som gir helt andre dimensjoner til det. Mm. Sånn at jeg syns det å liksom, det å komme mer inn i hva som rører seg innabords i mannfolk da, er viktig. Hvordan definerer du kjærligheten da, i din, hvis du blir utfordret, eller si noe om det, hva er din definisjon, hvis du har noen definisjon? Ja, altså for meg så er liksom kjærlighet hele drivkraften, altså for det jeg driver med. Mm. Sånn at den min kjærlighet er jo litt utover meg selv og utover liksom akkurat denne kjæreste og samboer og sånn jeg tenker da. Mm. Det er jo også, altså du kan si, for meg så startet jo den følelsen jeg har for det, som ble i hvert fall mer dypere, ble rundt sånn, hva jeg nevnte, overgangen 70-80-tallet. For da begynte jeg først å jobbe med, kom først bort i arbeid med narkomane, som hadde, og jeg så liksom utover på 70-tallet så jeg i Groruddalen mange steder hvor unge i min generasjon da, og litt yngre og litt eldre, de ble sittende på steder og røyke eller bruke narkotika. Altså det var sånn skogkanten og sånn flere steder i Groruddalen, så samlet de seg og satt med det. Også i Slottsparken, ikke sant, kom jo derfra, men disse her var ikke, de var stort sett rundt i nærmiljøene, men de satt i skogkanten og falt ut av skolen, ingen fremtid, og det var så kontrast mellom liksom foreldrene våre, som stod for plikt og rett, arbeidsomhet, altså vi skulle lære oss å gjøre en jobb, og ikke tro, altså skulle liksom være til nytte for samfunnet, da. Mm. Og vi hadde en mening med det, men så var det etter hvert flere og flere som bare datt helt ut av det, og det ble liksom min. Og så så jeg da en del av de som jeg ble kjent med, også jobbet som, når jeg jobbet med som miljøarbeider blant rusavhengige, som tok overdose og døde. Og jeg så noen av de som døde, veldig unge, som jeg kjente. Og det gjorde at dette her ville jeg, altså jeg synes den utviklingen var veldig farlig, og jeg så også hvordan etter hvert det kom gjengkriminelle som utnyttet disse miljøene, tjente store penger på at disse går under. Og jeg synes det var så jævlig og så viktig å gjøre noe med, at jeg egentlig så ville jeg at det skulle gå en tråd fra det. Og for meg så er det, altså for meg så var det en kjærlighet også til de som døde av overdose. Mm-hmm. Jeg ville ikke at flere skulle gjøre det. Og så det jeg, når jeg snakker om kjærlighet i boka til Einar, så er det jo breiere i den forstand her da. Men Einar, kjente du Jan fra før, eller hvorfor ønsket du å ha med han i boka? Som sagt, jeg kjente ikke han helt tatt, men jeg finner få politikere som jeg egentlig synes er veldig oppriktige. Og den oppriktigheten og det engasjementet Jan hadde gjorde at jeg ville ha han med i boken, fordi jeg ser på Jan som en veldig modig og veldig oppriktig, og også veldig kunnskapsrik politiker som ikke minst jobber med viktige temaer på det området han gjør, for der er det en stigma, der er det så mye kansellering av enkelte meninger som ikke kommer frem, at når jeg ser de få politikerne, eller de få journalistene som gjør noe av det samme som Jan gjør, så er det gull verdt. Det er gull verdt, fordi det trykkes ned av politisk korrekte føringer på hele banandelen. Mm. Så der Jan er en veldig sjelden politiker. Så enkelt er det. Takk for det. Jo, men jeg har sagt det til deg også. Ja, det var jo grunnen til at jeg ville ha deg med. Ja. Ja. Vi har noen spørsmål på tampen, som vi pleier å stille til gjestene. Ja. Det første spørsmålet er, hvem har vært din viktigste person i livet ditt? Ja, det er, altså jeg er sånn her og nå menneske, jeg som lever veldig ut fra det jeg opplever og lærer. Nå, så jeg vil si, hvis jeg skulle svare på det nå uten å liksom skulle ha en sånn historisk gjennomgang, da, så vil jeg egentlig si at en jeg satt og snakket med i går kveld, som er en som jeg møtte som en gutt, han var da barneraner. En av 19 barneranere som ble stilt for retten. Når jeg spør hva jeg bruker tida på, jeg går nå mye mer i rettsaker da, som gjelder disse barn og unge. Så jeg følger med på hvordan de rettssakene arter seg.
For der kommer det mye mer opp enn det man får lest om i media, hørt, og man ser ansiktene, og ser alle de som ikke har med seg foreldre, for det veldig sjelden, eller ofte foreldre ikke møter opp i disse rettssakene. Det forteller jo noe om hva som er problemet også med foreldreansvar. Men i hvert fall, det var en gutt som, han var barneraner, og jeg fulgte den rettssaken. Dette er for, det var rundt 2012-2013. Og da, han var en av de som moren og faren kom noen av dagene da, i retten. Men ingen av de andre, tror jeg, ingen av de andre 19 hadde foreldre der. Men jeg, i hvert fall, jeg ble kjent med foreldrene, så han, og så begynte jeg å følge opp, altså vi holdt kontakt da, mm-hmm. og følte opp frem til han utdannet seg, fikk et fagbrev, og begynte å, han var med meg på noe organisasjons, noe som vi kalte Groruddalstinget, som var sånne folkemøter i Groruddalen som vi har hatt. Og så begynte han å jobbe som ungdomsarbeider, miljøarbeider, og har nå, altså, han er liksom et bevis, og vi satt og snakket mange timer i går kveld om erfaringer og ting fremover, hva som skjer i disse miljøene, hvorfor de ønsker å bli gangstre når de er 12, 13, 14 år og ikke vil noe annet enn å bli gangstre. Og hva vi kan gjøre med det, og han vil gjøre noe med det. Og det, han er liksom min, altså hvis jeg skal si hva som betyr mest for meg da, han er det bildet, mitt nærmeste bilde nå på at det nytter. Det som jeg begynte på årsskift 70-80-tallet liksom da, fra den tiden. Han er det nærmeste bildet for meg nå på at det nytter. Og derfor så vil jeg si at han betyr mest for meg, i hvert fall nå da. Fordi at det å se at en person, han har jo bakgrunnen fra et afrikansk land, ikke sant? Altså han er sånn som enhver ville tenke han er skummel. Men han er en veldig god gutt da, ikke sant? Det er så flott å se engasjementet ditt, Jan. Ja. Neste spørsmål er, hva eller hvem er Gud for deg? Ja, altså det, jeg synes ikke det går an å leve liksom ordentlig uten å vite at det er noe større. Da. Noe som ligger utenfor vår fatteevne. Altså noen ganger så, på hytta så sitter med barnebarn eller ser utover i verdensrommet, ikke sant? Så spør liksom barna, hvor slutter dette her? Altså, hva er det liksom? Ja, det er, altså, nei, jeg har ikke noe svar på det. Du er jo... Alvite, du burde jo, ja, jeg vet jo alt mulig. Nei, det har jeg ikke noe svar på. Det bare er uendelige dimensjoner, og jeg tror jo da på at det er andre dimensjoner. Andre lag som ikke vi fatter i det hele tatt. Og for meg så er det en Gud da, som har en hånd med ting som ikke er, og for at jeg er liksom litt redd for den rasjonaliteten at alt skal forstås og forklares rasjonelt da. Hvordan vil du bli husket i minneordet om det? Nei, jeg er opptatt av å leve, og jeg har tenkt å fortsette å leve, og jeg er ikke opptatt av mine ord. Jeg kommer ikke til å tenke på det. Men hvis jeg skulle si hva jeg setter pris på det, jeg blir ofte stoppet på gata, apropos det om folk lurer på hvor jeg er, så jeg, i hvert fall, jeg er mye rundt på gata, og det jeg setter pris på er at folk stopper meg, kjenner meg igjen og sier, vi har sett deg der, nå skal du høre her, og vil snakke om ting. Og det jeg setter mest pris på, som de da sier, og faktisk kan gå litt igjen da, det er at du er ekte. Mm. At du er ekte og ærlig kanskje da, også, eller ærlig kan de føle til, men det må være ekte, altså for meg så er det, det er ikke et stort ord, men det er et ord som handler om at det som jeg gjorde, både fra begynnelsen av på 80-tallet og det jeg drev med i politikken da, og i debattprogrammer og alt det, jeg er jo innom noe sånt nå, men i storpolitikken i Norge, det vil jeg vil også være ekte ved at jeg fortsetter like intenst med det, og kanskje mer intenst når jeg ikke er i så mye rampelyset da. Mm. At jeg ikke gjorde det bare for å bli valgt til noe, hvis jeg skjønner. Og det, hvis det er et ord som jeg skulle ønske at folk forbinder med, eller som jeg synes det er hyggelig at folk sier til meg, så er det det. Mm. Kan du få på kepsen din? Ekte. Ja. Neste gang jeg ser, du har hatt mange typer kepser, ja. slogans på. Ja. Du, hvilken bok anbefaler du?
Bortsett fra menn og kjærlighet, selvfølgelig. Og østkantfolk. Ja. Ja. Nei. Er det noen som har gjort ekstra inntrykk på deg? Nei, altså jeg hadde en periode hvor jeg leste mye litteratur da, jeg leste egentlig sånne bøker som er liksom den opprinnelige store litteraturen da. Mm. Så det var jo liksom Tolstoy og Dostojevskij og Hamsun og Hemingway og sånne forfattere, ikke sant? Så det er litt vanskelig for å si akkurat, men altså, jeg er veldig glad i naturen, og jeg husker liksom noe av det som jeg leste med, og det sitter i meg, liksom naturopplevelse da, så egentlig bøker til, jeg vet ikke om det er noe som seerne, et navn seerne husker, med Mikkjel Fønhus, hans sine naturbøker, altså skildringer av, det var en hvit elg og Trollelgen. Hæ? Trollelgen. Ja, Trollelgen, ja. Ja. Da har vi to kjappe igjen. Ja. Hva tenker du er kirkens viktigste oppgave i dag? Ja, altså jeg... Et stort spørsmål, men du trengte jo... Nei, nei. Altså for meg så er det liksom, det er veldig mange av oss som møter kirken. Jeg var nylig i en begravelse, jeg møtte kirken, ikke sant? Og sånne punkter i livet som dåp og konfirmasjon og ekteskap og begravelser og sånn, og sånn at det er, altså kirken er der i livet, selv om jeg ikke er der hver dag, selv om det ikke er. Og det som jeg synes, og jeg skulle ønske altså, at man kunne prøve å uttrykke seg sånn at vi forstår hva religion handler om. Hvordan, altså at religion er noe som jeg kan trenge, og du kan trenge i dag, og som er noe som gir livet en annen dimensjon. Og jeg synes veldig, det er få prester som greier det. Mm. Jeg synes altså, det trengs en stor omstilling av måten å snakke til oss som møter opp på. Da. Mm. Og det var en siste begravelsen jeg var på faktisk, så i Høybråten kirke, så var det en kvinnelig prest som kom nærere. Altså, jeg synes det er kanskje lettere i en begravelse, for da skal du også snakke om den personen som er gått bort, ikke sant? Og da blir det mer konkret innhold. Men jeg savner veldig at man er mer kommer utover det å snakke om så liksom, for meg oppfattes som veldig tunge dogmatiske sitater og tekster, og ta utgangspunkt i det da, i prekener og sånn. Jeg skulle ønske man kunne ta mer utgangspunkt i livet vårt da. Mm. Gjør det mer relevant. Ja, ja. Mm. Så jeg mener at det er en stor omstilling, og så har det vært liksom, jeg blir sånn, så, ja, jeg skjønner det, men de har holdt på i liksom, nå er det flere ti år med liksom at du skal være homofile prester, og at man skal liksom hele den diskusjonen der, og det godta ekteskap mellom homofile og alt det. Ja, altså, jeg skjønner det at de skal omstille seg til liksom det som er i virkeligheten nå. Men jeg synes de, altså, det har de brukt enormt mye tid på, for liksom å være i tråd med vår verdi, men jeg synes de har brukt enormt lite tid på det jeg snakker om da. Mm. Å få et språk og et innhold som er sånn at vi... Den vanlige mann i gata vil komme og høre da. Mm. Komme på et, akkurat som det er et folkemøte, den gudstjenesten på søndager da. Mm. At der kan man liksom få høre noe som gir inspirasjon til uka som kommer. Og det er ikke mange som er så inne i disse tekstene og så opptatt av å høre så mange sånne sitater man ikke har noe forhold til, og så mye som skjedde for så mange hundre år siden man ikke har noe forhold til, at jeg skulle ønske man greide å knytte det mer til vår virkelighet. Og da kan du begynne igjen med å se på God Helg på TVL. Ja, ja. Fordi på slutten nemlig av dette programmet så inviterer vi en prest eller pastor til å snakke om morgendagens bibeltekst. Ja. Og i dag skal vi snakke om en veldig kjent bibeltekst faktisk, den lille bibel. Ja. Så mitt siste spørsmål går rett og slett på, hva fyller du, vi er opptatt av denne annerledesdagen søndag. Ja. Ja. Hva fyller du søndagen med? Nei, altså nå så er det jo å bruke, ha en dag å bruke mye tid på familien da. Mm. Så det er altså på, og da er jo ofte at vi, selv om bursdagen har vært en dag tidligere i uka, så har vi ofte bursdager i helgene, og ofte på søndager da. Mm.
Og sånn at mange av helgene går til bursdager til familieliv. Jo, det er jo søndagen litt annerledes da. Ja. Og så er det... Jeg kunne gjerne gått til kirken hvis det var mer at jeg kom dit og opplevde her er det noe som skjer som jeg som er, har mer med oss å gjøre. Mm. Ikke med meg, men med det vi lever oppi da. Mm. Du, dette er jo veldig interessant å prate om, men vi må jo videre i sendingen. Så jeg har faktisk et spørsmål til deg, Einar, sånn helt på tampen. Ja. Tilbake til dette tema om kjærlighet og menn som kanskje sliter med å sette ord på det og vise sårbarhet. Mm. Men er det sånn at gutter og menn får på en måte utløp for fysisk nærhet gjennom liksom brytekamper og styrkeprøver og den slags? For det virker jo som om dere har et større behov for det enn oss kvinner. Altså, jeg har jo to brødre som er større enn meg nå, men som jeg var eldstemann. Vi slåss jo hele oppveksten. Men også så busta føyk, og faren min var kjempesvær og sterk. Så han pleide å stå på kne, og så pleide vi å kaste oss mot han og bryte med han hele tiden. Så jeg vokste opp med en sånn typisk guttetilværelse. Er det testosteron, eller hva er det? Ja, jeg tror absolutt det er testosteron til stede. Nå er det jo variasjoner innenfor gutter og menn, men i forhold til min oppvekst og i forhold til mye av det jeg kjente, så fikk vi ut mye av den vilskapen og mye av den trangen gjennom fotball, slåssing, sykling, bygge hytter, altså hele den gamle historien. Mm. Og ringe på døren og stikke av alt, hele tiden spenningen, alt sammen. Det var det vi drev med. Til vi var... Ja, det er det vi drev med. Nei, for jeg har nemlig en liten utfordring til deg, Jan. Ja. Og egentlig til deg, Rune, det er du ikke klar over. Men jeg lurer på hvem som er sterkest. Altså, Jan, det er sånn som jeg, ja. Det liker du. Nei, jeg misliker veldig TV-programmet hvor jeg sier nei til alle sånne, hva heter det, sånn kjendisfarm og samme her og det. Du gjør det, du også. Ja, men da kan du heller få utløp for det i dette rommet her da, som jo er trygt. Det var veldig hyggelig at han trener hver dag da. Det gjør jo meg å se ut som du er i formen. Ja, og her har du jo faktisk Norges... Jeg jogger to ganger i uka. Ja, det er ganske greit. Se at du er lett i kroppen. Men du er Norges tredje beste fotballspiller gjennom tidene. Fremdeles tredje. Hvor du har det fra. Men du har da også kastet innkast sikkert over hele banen. Nei, ikke spesielt. Han er... Og her sitter jo en fyr som, altså, gangsterne i Groruddalen har kjent respekt. Han henger jo i treningsapparatene på Grorud eller overalt. Men det er ikke... Det var ikke noe med det. Ja, men Einar, du er klar for dette. Hvem er det du har mest tro på? Altså, helt ærlig, så har jeg mest tro på Rune på fotballbanen, og kanskje litt mer tro på han på håndballbanen. Jeg er ikke sikker, fordi jeg tror du er seg. Jeg tror Rune... Nå tror jeg du har veldig sterk vilje. Ja, så har han lange... Jeg tror du aldri gir deg. Altså, han har lange... Ja. Armer, for det er lengden herfra også, Teller. Kanskje det spiller en rolle, ja. Jeg blir bare sittende og rote under deg, liksom. Ja, ja. Men beinkrok tror jeg du hadde tatt. Det kan jeg. Men det er ikke dette programmet. Men bare korreksjon, altså. Det er viktig å få fram at du kan ikke sammenligne, altså, for det blir så mye sånn hevsing rundt en spiss i fotball. Mm. Som Haaland og sånn også, ikke sant? Mhm. Tenk å være noe god spiller på banen, men er der for å score mål. For, sånn som Odd Iversen i Rosenborg. Ja, ja. Det blir mye. Men en spiller som... hvem som er best fotballspiller, mener du må se på forskjellige roller på banen. Mm. Altså, det beste midtstopperen i Norges fotballhistorie, det er han som sitter her. Rundt. Det er riktig. Ja, ja, ja. Men er han også best i håndbak? Det må vi få greie på nå. For dette er altså den ultimate kappestriden mellom menn. Ja. Så skal vi bare ta et lite skjeneskift her. Okay. Så er dere klare. Varm opp. Og da, er dere klare, gutter? Ja, jeg vet ikke det, men vi får... Begynner sånn, og så sier jeg bare... Klar. Klar, ferdig, gå! Oi, oi, oi. Den tar jeg. Den tar du. Dæven. Vi kjente det med en gang. Ja. Ja. Ja, og mens gutta her fortsetter da å diskutere, det var jo faktisk Rune Bratsen som gikk av med seieren her. Ja, absolutt. Ja. Det er fortjent. Så du får bare slikke sårene, men tusen takk til Jan og Einar for at dere tok turen. Takk for at jeg fikk komme. Takk for at Jan, du stilte opp. Ja, ja, ja. Tusen takk. Vi har jo kreftet før. Nei, men det var hyggelig. Hyggelig. Hyggelig å slå. Ja, ja. Men nå skal vi ta en liten reklamepause, men heng på, for vi skal fortsatt snakke om kjærlighet etterpå med flyplassprest Torbjørn Olsen og høre ukens bibeltekst.
Velkommen tilbake hit til God helg. Vi har vært innom kjærlighet, mannsidealer, og så kraftsporten håndbak da. Det den sterkeste vinner, og nå sitter du og koser deg, Rune. Ja. Du har slått Jan Bøhler. Liker jo ikke å tape da. Jeg gjør ikke det. Jeg gjør ikke, vet du. Du vant rett og slett altså. Nei, jeg er yngre innen da, så, og lengre armer, det er kanskje det. Ja, den fysikken har nok noe å si der altså. Ja. Men du, nå skal ikke du sitte her og sole deg mer i den glansen. Ja, det kan ikke jeg love at jeg ikke gjør. Ikke sant? Men vi skal nemlig over til ukens bibeltekst. Og det er kanskje det mest kjente avsnittet i hele Bibelen, i alle fall siste del av det. Og her er vår eminente forteller Helga Samset, som skal lese for oss Johannes 3, 11-16. Sannelig, sannelig, jeg sier deg. Vi taler om det vi vet, og vitner om det vi har sett, men det teker ikke imot vittnesegna vår. Dersom det ikke tror når jeg taler til deg om de jordiske ting, hvordan kan det da tro når jeg taler til deg om de himmelske? Ingen har stiget opp til himmelen uten han som steg ned fra himmelen. Menneskesonen som er i himmelen. Og slik Moses lyfte opp ormen i øydemarka, slik må menneskesonen lyftast opp. Så hver den som tror på han skal ha evig liv. Slik lyder det heilage evangeliet. Torbjørn Olsen, velkommen til oss. Takk for invitasjonen. Det er jo sånn at det siste del av bibelteksten blir også kalt en lille bibel. Men det er jo litt lengre det her enn bare det. Kan du ta oss litt gjennom det? Ja, vi kan jo prøve sammen og se hva vi får. Ja, det må vi gjøre. Det er jo kanskje den mest kjente teksten i hele Bibelen. Og går du og spør folk på gata, så kan de jo veldig ofte den lille Bibelen Johannes 3, 16 helt utenat. Og så tenkte jeg altså på, særlig når du ser på altså amerikanske sportsarrangementer, så sto det i hvert fall på 90- og tidlig 2000-tallet folk med plakater, hvor det sto Johannes 3, 16, som en sånn evangeliseringstiltak, og det kunne du se rundt forbi og la merke til, så det var ganske vanlig. Så det er nok kanskje den mest kjente teksten, og det er jo alltid utfordrende å skulle snakke om noe som alle kan, og som alle har et forhold til. Men søndagens prekentekst, den lander jo i det kjente, Johannes 3, 16. Så vi må kanskje starte litt sånn før det. Mm. Og det er på en måte litt sånn, kanskje litt sånn irritert Jesus, som liksom ikke føler at han får kommunisert og får ikke sagt og får liksom ikke fram det som han gjerne vil, og blir litt sånn oppgitt kanskje. Altså når jeg snakker om de jordiske tinga, dere skjønner ikke det engang, hvordan kan dere skjønne det himmelske? Og så er det en veldig viktig figur som kommer før vår tekst, og det er Nikodemus. Ja, hvem var egentlig han? Hvem var Nikodemus? Han er altså kjent, og han er mest kjent for at han kommer til Jesus om natten. Og det skjer jo rett før vår tekstbit. At Nikodemus kommer luskende til Jesus på natten. Og hvorfor kommer han om natten? Er det fordi han ikke vil at de andre skal se han, at han ikke skal stå fram som den han er, og så videre? Og så har han masse teologiske spørsmål. Denne Nikodemus, som sitter i det høye råd, sitter i fariserpartiet og så videre, og er en av jødiske lederne. Og i Johannes 3 så dukker han av første gang. Neste gang vi møter Nikodemus er i Johannes 7, og da er det skjedd noe med han. Da tar han en måte skritt fram, og så begynner han å forsvare Jesus. Når det har vært i trabalder, og så sier han, ja, men vi kan ikke dømme han uten en rettsak. Og siste gangen vi møter Nikodemus, det er når Jesus dør og blir tatt ned for korset, så står det at Nikodemus er der. Og da er det liksom interessant at det har skjedd noe med han som kom om natten, så plutselig så reiser han seg opp og skal forsvare Jesus, og så er han, ser det ut som en del av flokken når Jesus dør og skal bli tatt ned og skal bli gravlagt, da er Nikodemus der. Så det er de tre gangene som vi treffer han i Johannes evangeliet. Og dukker opp. Så Nikodemus er en viktig figur, og det er han som innleder denne samtalen. Og i teksten vår så skjer det noe rart, for Jesus svarer til Nikodemus, men så er det plutselig flere. Det er dere. Og hvem snakker han til da? Det vet vi ikke helt ennå. Men det ser ut at det er en flokk han snakker med, og ikke bare personlig samtale med Nikodemus. Og så
Og så gjør Jesus også et sånt bilde som jødene kjente den gangen med kobberslangen fra utgangen til Egypt, der jødene etter å vandre rundt i ørkenen var lei. De var lei. Hva er det du har dratt oss med på? Ut her. Og de begynte å bli lei av denne mannen som kom hver eneste dag. Det var liksom kneiprød. Hver eneste dag. Og de gjør opprør. Og straffen er at Gud sender slanger ut i ørkenen som biter de. Og hvis de blir bitt, så dør de. Men Moses får beskjed om å lage en kobberslange, sette den på en stang, og den som ser på kobberslangen skal leve. Det er et interessant bilde der Jesus måtte bruke noe gammeltestamentlig for å forklare noe som skal skje. Altså at han også skal reises opp. Og så vet vi ikke, er det på korset, eller er det Kristi himmelfartsdag? Og så er det på en måte sammenligning at de menneskene, altså menneskene som er bitt liksom av den slangens gift i paradis, når de løfter blikket og skal se på Kristus, så skal de også leve. Akkurat som i Gammeltestamentet, så løftet de blikket og så på kobberslangen, så fikk de leve. Selv om de hadde slangens gift i kroppen. Så Jesus han på en måte foregriper litt noe som skal skje. Det er et veldig fint bilde. Men når Johannes skriver dette, eller disiplene til Johannes skriver det, så vet de kan jo fortellingen. Så de har lagt inn en sånn liten følg med. Her er det mer som skal skje. Det er et veldig fint bilde fra Gammeltestamentet som Jesus bruker noe som skal se. Dere som er forgiftet av slangen, dere som ble kastet ut av Edens hage, dere skal løfte blikket, og så skal dere se på noe som skal redde dere. Det er fantastisk. Det er et fint bilde som Jesus bruker. Og så er det jo, og så lander vi da i Johannes 3,16, som er kjempekjent. Og Johannes 3,16 har jo vært liksom debattert i den norske kirke, og særlig i forhold til begravelsesliturgien. Skal du ha med Johannes 3,16, eller skal du droppe den? Den er i dåpsliturgien, men skal den også være med i begravelsesliturgien? Det er biskopene litt sånn uenige, og litt debatt i Vårt Land og så videre om det. Og så 14. mars så kommer det en ny bibeloversettelse. Bibel 2024. Og der har det vært en liten sånn diskusjon. Hvordan skal man egentlig oversette Johannes 3,16? Og da er det ordet skal ikke gå fortapt. Det er fortapt som er vanskelig. Og da har forslaget vært at du skal oversette med skal ikke gå til grunne. Og den tror jeg blir forkastet. Og så er det vel noe landet på at det skal stå gå tapt. Ikke fortapt, men gå tapt. Betyr ikke det egentlig mye av det samme? Jo, men det er jo nyanser her da. Mm. Ord fortapt er på en måte veldig sånn litt betent på en måte. Og litt av historikken, da skal vi langt tilbake. Er nok tilbake til Martin Luther, når han oversetter Bibelen i, ikke i fjor, men i 1522, så bruker han ferloren. Og det ordet fortapt har nok blitt igjen i en del danske og norske bibeloversettelser etter hvert. Så det er jo ikke lett å forandre ting som er innarbeid. At fader vår ble forandret, ganske vondt for mange. Og jeg merker selv bare når 1978-bibelen, som jeg liksom vokste med, altså var min konfirmantbibel, når de forandret ting der, så var det som, og da forsvant jo mange av de gode poengene. Så det er ganske svårt det der, altså. Gud liker best den gamle fader vår, liksom. Selvfølgelig, ja, det vet du jo. men samtidig, så, du må jo for å bevare, så må du fornye. Det må du på en måte, ellers hadde vi sittet der og lest på en måte latinske bibler i dag. Så det må, dette er en prosess, likt eller ikke, men det må spire på nytt, ting må gjøres på en ny måte. Så da er det jo interessant, for det ordet kan oversettes på forskjellige måter. Og det ordet blir brukt 90 ganger i det nye testamentet. Og noen ganger så blir ordet brukt med at båten går, på en måte går ned, den går til grunne, eller av mynten som du mister, eller vinsekkene som blir ødelagt, det er det samme ordet. Men sammenhengen bestemmer jo hva skal du oversette dette med. Og så er det jo ikke hogget i stein hva du skal oversette fortapt, eller gå til grunne. Hvordan skal du oversette det ordet? Så der må oversetterne ta et valg. Så jeg tenker at det valget de har falt på er jo artig og interessant. For akkurat det ordet, når du står der foran en forsamling,
med sørgende, og så leser du skal ikke gå fortapt. Det ordet veldig betent. Og hvordan vil på en måte, folk oppleve det? Tenker de, ja, men da jeg fortapt, jeg som ikke tror. Men fokus jo det motsatte. Vi vil jo liksom, alle vil vi ha med, som det heter i barnesangen. Vi vil ha alle med. Og det poenget. Og ikke fokus på det negative, men på det positive. Som troen på at Kristus, han frelser oss. Og tro som tillit, tro som relasjon. Og så tenker jeg, hva tro? Hva kristen tro? Det ikke bare å ha kunnskap om, men kristen tro først og fremst å ha en kjennskap til, tenker jeg. Å kjenne til Gud. Ikke vite alt om Gud, men kjenne til Gud. Og ha en relasjon til Gud. Og så tenker jeg også at troen styrer skoa, altså hvor skal du gå hen? For mange år siden så var vi en tur til Krakow, og så dro vi ned saltgruvene, langt ned under bakken. Og så var vi så heldige at vi kom på det tidspunktet hvor det var guide på polsk. Det hjalp ikke oss. Da hadde vi et valg. Vi kunne velge å tro på oss selv. Det var ikke lov da, men om vi hadde gått der alene i de saltgruvene i Krakow, så hadde vi gått der den dag i dag. Vi hadde gått til grunne. Vi hadde vært fortapt. Men vi valgte å tro på denne polske guiden. Så vi gikk altså bak en polsk guide i halvannen time. Skjønte ingenting, men han visste veien ut, og det visste ikke vi. Og tenker jeg, troen liksom, den beveger oss i en retning, at jeg velger å følge deg. Jeg stoler på deg. Jeg har tillit til deg. Jeg tror at du vet veien ut herfra. Du, vi har jo snakket om kjærlighet med de tidligere gjestene her. Og dette det verset som vi hører her må jo være den ultimate kjærlighetserklæringen. Altså, hva ligger det egentlig i at Gud kjærlighet? Ikke sant, er Gud ren kjærlighet? Ikke sant, den fineste formen av kjærlighet. Og det jo noe som, hvem er Gud? Er Gud en dømmende Gud? En straffende Gud? Er Gud en du skal frykte? Og så kommer Jesus og forteller oss et helt annet bilde av Gud. Gud som en kjærlig far. Gud den som elsker deg. Og Gud også kjærlighetens opphav. Og så tenker jeg, den kjærligheten som vi har her og mellom oss, liksom bare sånn glimt. En liten smaksprøve på fars hjerte. På Guds fars hjerte som banker for menneskene. Og som villig til å strekke seg så langt, og ikke lenger på en måte, straffe, men ta straffen selv. Ikke sant? En dyp, dyp kjærlighet. Ja, jeg bare lytter og følger med. Ja. Altså, og like presentasjonen. Mm-hmm. Så kan jo jeg trøste meg med at selv en dårlig skal ikke fare villig. Sant? Det hjelper jo meg. Det hjelper oss alle, ja. Tror jeg. Det er jo, altså til de som skal være predikanter og til de som skal være menighet, det er jo en tekst, fordi at den kan den så godt, så misser den ofte poenget, og det glepper litt. Og det er et vanskelig, liksom, den kan det så godt at du går glipp av det som interessant, og derfor tenker jeg at det litt interessant at teksten blir gjort om litt, at den blir forandret litt. For da må vi tenke litt på nytt, da. Hva betyr det egentlig? For dette jo som bibeloversetterne store Marit. Skal du oversette ord for ord? Ja, oversetter du ord for ord, da forsvinner meningen. Og skal du bare oversette til meningen, så forsvinner liksom, ikke sant? Du mister noe hele tiden. Så det er jo alltid, og det er jo på en måte prestenes og pastorenes og teologenes jobb, da. Hvilken tid lever vi? Og hva er dagens, hvordan skal evangeliet treffe dagens mennesker? Vi kan ikke bare holde på som det vi alltid, for da bommer vi til slutt. Vi må liksom tolke tida vår. Og derfor tenker jeg at en justering av en bibeloversettelse viktig. For at vi som har holdt på med dette her, vi må tenke litt på nytt. Hva betyr det egentlig? Så da får vi den 14. mars, så får vi se da. Jeg tror det er det som kommer. Da kan folk forte seg slå opp da, se om det er det som står. Ja. Takk for nye perspektiver, Torbjørn. Veldig fint. Vi skal bare la dette synke litt inn, mens vi da setter over til Maria for å høre hva hun har til oss i kveld. God kveld i stua. I dag så sliter jeg litt med å ha en veldig sånn
morsom idé, så da tenker jeg at jeg improviserer over den salmen jeg tenkte på. Og det er den som heter «Hill deg, frelser og forsoner», som må nevne at Philadelphia-kirken lagde en litt moderne versjon av for en del år siden. Og det de egentlig gjorde da, var bare å legge til litt mer pause mellom frasene, så det blir enda lettere å synge, kanskje. Så får vi se hva som skjer med denne improvisasjonen da, om det blir blanding av gammelt og nytt, eller hva som skjer. Det var det vi rakk i kveld, men for en kveld det ble, Rune. Det var helt nydelig. Ja, det var det. Det var storkåsa med. Vi håper at du får en søndag der du kan kjenne på ro og refleksjon. Og ikke minst at du minner deg selv på at du er viktig, at du er elsket. Og det her snakket jo Torbjørn om i sted. Ja, han gjorde det. Og så oppfordrer vi deg til å gå inn i den nye uken med fokus på å være god med de neste. Gi av deg selv, av tiden og energien din til noen som trenger det. Smil enda litt oftere. Vis takknemlighet. Hjelp en fremmed. Ja, rett og slett, bry deg. For husk, klaging er slitsomt, men glede er smittsomt. Så da har jeg utfordret oss alle. Til vi ses igjen neste lørdag. Ha det bra.